Det er også sånn vi spurte på en måte om i hvilken grad opplever du at det er lett å bli inkludert, for eksempel. Og der var det jo folk som mente at det ikke var greit, altså det var ikke så lett. Mens andre synes det er svært enkelt, så det kommer litt sånn an på. Vi ser jo på en måte, vi finner liksom hvor rammer en utfordring, eller ja, hva kan vi bli bedre på. Så det er jo veldig nyttig. Appen Gi Mening er i ferd med å bli tatt i bruk på Utsira. Med den kan det bli lettere å dele hva en mener om ting, selv i et lite samfunn med kort avstand mellom de folkevalgte og folket. Det er ofte de samme stemmene en hører. Selv om vi er bare 200 innbyggere her ute, så er det viktig å høre flere. Jeg har nok sett ordførerens time på biblioteket hatt et par ganger nå, og det er ingen som kommer. Samme gjelder når vi har høringer. Det er veldig få som sender mail eller kommer med høringsuttalelser. Så det er liksom for å ta tempen på innbyggerne i forhold til saker, og gjøre det enkelt effektivt, uten at de trenger å være, rekke opp hånda og snakke høyt blant mange andre. Utsirabuen har nok sikkert like mye meninger som andre. Ja, absolutt. Og det er overraskende hvor uenige og på hver sin side man kan stå i ulike saker. Og jeg tenker det er viktig å få med alle nyansene, for ofte så blir det jo de som snakker høyest, som en tror er liksom, ja, meningen til alle. Så jeg tenker at det er viktig å høre de som ikke er så taletrengte som kanskje oss politikere er. Da. Jeg skal komme på besøk og laste den ned for dere. Neida. Ja, det kan jeg gjøre. Utsira er med i et prøveprosjekt sammen med Bukken og Kvitsøy. Enda er det ikke alle som har fått installert appen. De som har fått til å laste og registrert seg og tatt i bruk, de skryter av det. Og så har vi hatt noen som ikke har fått det til, som har, trenger å hjelpe noen. Så jeg har sagt de må gjerne komme på kontoret mitt og få hjelp. Så jeg har litt, jeg har utfordringer. Jeg må bli bedre på rekruttering og formidle hvordan vi tar det i bruk. Det ser jeg. Så må du være innbygger her ute, og du må være over 18. Og så får du... Ja, litt sånn, nå har vi hatt i juni hatt en prøverunde der vi har sendt ut 4 ulike spørreundersøkelser, og det tar 2 minutter å svare på 5-6 spørsmål, sånn at det skal på en måte ikke føles som om du bruker mye tid, det skal være effektivt. Og så får du opp statistikk med en gang på hva som er liksom prosentvis svart, hvor mange som har svart, og ja. Så det er veldig, veldig kjekt, spennende å følge med på. Sosiale medier kunne ha vært en ypperlige plattform for å flagge meninger. Men det har vi vist at vi ikke har respekt nok for andre til å takle. Og der kan Gi Mening bidra til demokratiet. Jeg tenker spesielt i vanskelige saker, for å ta tempen på hva folk her mener. Spesielt sånn som jeg sier jo at det kommer kun nok et ja, fortalt på kontoret mitt, og noen tar tak i deg ute på bygda, men det er liksom å få hjelp til å ta en god avgjørelse, da føle at du har et flertall i ryggen, eller at dette er noe som folk ønsker. Så det vil bety mye for oss. Er det en sak dere i kommunestyret må ta stilling til som du tenker, dette er noe som er bra å bruke appen på? Ja, nå skal jo de kvalitative kriteriene komme fra regjeringen i forhold til Utsira Nord, havvindsatsingen. Og da er det kjempeviktig at vi bruker god tid og er tydelige på høringsuttalelser fra Utsira kommune der. Hva vi forventer skal ligge igjen, hva skal til for at sirabuene er fornøyd, føler at vi er del av dette prosjektet, og at det bidrar positivt til lokalsamfunnet og regionen. Så da tenker jeg at denne appen kan være en god bidragsyter for å få flere stemmer og gode innspill.